Aktivitetene i Barentshavet øker. Vi har betydelig antall leteboringer, vi har utbyggingsprosjekter og vi har felt i drift. Derfor er det jo viktig å få fram hva er det som en har av erfaringer som en kan dele med resten av industrien. First of all, again, another opportunity to collaborate with other regulators on very important topics. Also to see the great work that PSA is doing and the studies they're undertaking. I've already made several notes of those kinds of study results I need to bring back. We have onshore development in the Arctic that is quite transferable in these learnings and in these studies. And I think it's extremely valuable to know what's going on in other parts of the Arctic. You know, we don't have exactly the same issues, we don't have exactly the same conditions, but to have an insight into the research that's going on in other parts of the Arctic is extremely valuable to the regulators. For vår del så har det vært spesielt interessant det som foregår på St. John's. Altså ekstremt lange avstander, hardt værklima, og vi ser på hvilke erfaringer vi kan trekke derifra, og til det vi snakker om i Barentshavet. Det som bekymrer meg er at av de prosjekter som nå ser ut til å bli gjennomført, så snakker man om FPSO-er uten hangar, og en får ikke offshore-basert SAR, og det er uklart om en vil klare tidskravet som ligger til grunn i dag. Da. Og vi mener helt klart at det må være minst like sikkert å operere i nordområder som det er på en etablert del av norsk sokkel. Og jeg har litt vanskelig for å se at det lar seg gjøre sånn som det er akkurat nå. Så her er vi nødt til å finne løsninger. Wisting, som dere vet, er langt mot nord. Det er langt ifra det meste. Cirka 300 kilometer ifra kysten. God slump kilometer ifra Johan Castberg. Det er vel 170 kilometer, kanskje. Og ligger stort sett veldig for seg selv. Det gir utfordringer på mange vis. Veldig mange ukjente faktorer. Det er mange som er bekymret for veldig mye, enten det er klimatiske forhold, avstander, vinterisering. Veldig mange ukjente faktorer der vi har større eller mindre grad av sikker kunnskap om hva som er de beste løsningene. Det er nok gode løsninger på det aller meste, men det å få en felles enighet om hva den løsningen skal være, har vært en utfordring. For å få dette til, så er det viktig at selskapene jobber med å lukke usikkerhet og bruke den kunnskapen som de nå har fått fram gjennom våre prosjekter, og som de får fram gjennom sine egne prosjekter, for å få gode boreoperasjoner, for å bygge og drifte innretningene slik at de tåler de klimatiske forholdene der oppe.